Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn et annet ord for politi. Katrine, der var du veldig rask på labben. Kanskje litt for rask. Jeg tenker jo på purk. Du tenker på purk, og du måtte bare le litt for å komme på hva du skulle svare. Ja, det var lurt. Purk! Purk er der, og spillet går dit. Spillet går dit. Altså, nå er jo situasjonen snudd på hovedet. Nå er spillet hos dere, og poengsankingen er i gang. Nevn et annet ord for politi, Fabian. Ja, vi har da vært innom purk. Da tror jeg vil si onkel. Onkel politi. Onkel! Onkel politi er der. Katarina, purk og onkel, nevn et annet ord for politi. Svina. Svina. Nei, jeg vet ikke, jeg jobber det bare eneste. Ja, jeg skjønner, for at, jeg skjønner at det var litt sånn at du ville jo prøve gjett, men du mener det jo ikke. Jeg skjønner at det var et sånt dilemma, men nå har du på en måte svart det. Og da sjekker vi, men vi understreker på vegne av denne damen at det var ikke noe hun sa ut fra egen mening, men du prøvde gjett hva folket har svart. Nettopp. Faen, jeg ble helt sjokkert. Nei, ja, det var bra. Det var bra at det var feil. Ja, det var bra at det var feil. Det var litt sånn... ja. Så, Karoline, nevn et annet ord for politi. Snut. Snuten. Snuten. Snut, snuten! Snuten er der. Husk på nå, ikke snakk høyt nå, Fabian, for nå må du klare deg alene. Katrine, nevn et annet ord for politi. Kan konstabel passe? Kunne det være mulig at fremsige konstabel som et alternativ fra det norske folk? Vi sjekker konstabel! Ja da! Det er der! Katrine sa konstabel, og det var helt riktig. Og da er vi tilbake til Fabian, som har stått og mumlet for seg selv og prøvd å liste opp alle ordene han har hørt gjennom årets løp. For politi. Nevn et annet ord for politi, Fabian Stang. Nei, jeg er faktisk tom, ja, altså. Men jeg må jo ikke være det. Nei, det går ikke an. Det er du som svarer nå. Ja, det er det. Ja. Nei, det er tomt. Ja, nå blir du eksa snart. Jo, tjenestemenn. Den ble eksa. Du rakk det ikke, dessverre. Så da har dere to feil. Nevn et annet ord for politi. Lovens lange arm. Lovens lange arm. Ja, litt sånn i kategori med konstabel på en måte. Nei, se der, kommer lovens lange arm. Og den var skikkelig lang. Lovens lange arm. Det var feil. Det var feil. Vi er her. Jeg blir like stresset. Men jeg synes at det er veldig interessant med denne diskuteringen. Den er bra, den er fokusert. Sjekke med guttene igjen. Torger, nevn et annet ord for politi. Ja, jeg har faktisk hatt sommerjobb som lensmannsbetjent, så jeg sier lensmann. Lensmann, sier du, Harald. Vi er enige om lensmann, vi. Katarina, ja. Nå er det sånn at det er du som må stå og forsvare her. Svarer du riktig, så får dere poengene som dere er så gira på. Ja. Hvis ikke, så hopper familien Stang forbi dere. Nei, det orker jeg ikke. Nei, det orker du ikke. Nevn et annet ord for politi. Nei, jeg får stole på onkel Torger og si lensmann, eller da lensmannsbetjent. Ja, og han synes det var så bra. Tommel opp, to tommler opp. Lensmann! Nei, det var feil! Det var feil, og dermed går poengene dit. Vi har spurt 100 nordmenn, nevn et sted du kan trykke. Og alle sammen svart at du kan trykke her for å abonner, og du kan trykke her for å se flere videoer fra familieduellen. Så nå må du trykke da. Trykk her, eller der. Eller du kan trykke her, eller der. Eller begge plasser. Trykk, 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 trykk. Det blir veldig trykk av stemning hvis du ikke trykker nå, for jeg står her og bare sier trykk, trykk, trykk. Det er alt jeg sier. Trykk. Si en gang til. Trykk, trykk.